Jævla drittkjøring. Klokken er snart 7, og så var det middag presis klokken 5. Da synes jeg dere kan gå og hente dere litt knekkebrød. Mamma ville aldri lov til å spise knekkebrød i middag. Dere synes i bakgrunnen, da må dere smile litt. Jævla drittkjøring. Ingen TikTok, ingen Snap, ikke noe liv. Skulle ønske om en tur. For leie det sånn her. En leiemorder? Det går jo masse kriminelle løs i byen. Vi kan bare finne en leiemorder selv. I morgen er skolen. Nå er det i korøving. Ok, etter korøving da. Se der, ja. Han kan finke. Vi har en jobb vi vil at du skal gjøre for oss. Ser det ut som en leiemorder? Ja. Håper ikke. Vi må bare bevise at vi har penger. For å ta ut penger så må eieren være 18 år. Jeg er 18. Skål for kjærlighet da! Skål! Koselig familie. Kan ikke det være litt grei med Victoria? Det sier Nidio-botten! Det er familien som passer på hverandre. Ja. Og Henrik. Jeg har gått glipp av noe. Victoria må dø! Jeg kan bare se deg. Ja, ja, ja.